Mamma, jeg er så redd! Mamma! I helvete håndterer man en sånn stor edderkopp. Det er jo helt sykt. Ikke få panikk! Mamma, ikke få panikk! Mamma! Ikke få panikk! Gi deg. Nei, men Gud. Nei, men... Mamma, jeg tør ikke. Hjelp! Dette krever rødvin. Helvete, livet, helvete. Den står der fremdeles, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den. Mamma! Jeg tar han nå! Mamma! Mamma! Jeg lurer på om dette biefilteret forsvinner når sommeren er over, siden biene går i dvale da. Du vet når du skal i møte og du har spist så mye hvitløk at jeg tror de kjenner det liksom 5 kilometer unna. Eller de går vel kanskje ikke akkurat i dvale da. Men det skal skje med biene. Dør de? Skal vi se. Den skal jeg ha. Bier kanskje vare evig, vet du. Kan aldri vare evig. Si noe da. Ja, men kjære folk, det ser jo fryktelig ut. Det var jo mye søtere enn en bie. Det vil heller være bie.